I slike tider vi inne i nå, så kan kirka ofte være et forsamlingspunkt, men også Guds hus har fått sine begrensninger. Kirka har mange funksjoner, Svein Rune, sant? Dåp, bryllup, det kan utsettes. Men hvilke forhåndsregler har dere nå tatt i forhold til det her med begravelser? Det som er viktig for kirka, det er at vi følger de reglene som er i kommunen. Og at det er kommunehelsetjenesten som fastsetter hvordan vi skal håndtere dette. Så er det sånn nå i dag at det skjer en utvikling hele tiden, nærmest fra dag til dag. Nå er det slik at når det gjelder begravelser, så er det inntil 20 deltakere som kan være til stede i kirkerommet i samband med gravferder. Det betyr jo det at fra nå av og inntil videre, det er fattet vedtak i kommunen til 1. mai foreløpig, så er det da bare den nærmeste familie som kan ta del i gravferdene, hvis at den gjennomføres nå. Er det slik at det må være en viss avstand også mellom deltakerne ja, i kirka? Ja, der står oppslag nå i alle kirkene våre hvordan folk skal sitte. Og så hensyn tar vi selvfølgelig at familier som er sammen til daglig også selvfølgelig kan sitte sammen i kirka. Men de som ikke bor sammen og som kommer og skal delta i en gravferd, der har vi nå regler både med avstander sidelengs og bakover, sånn at eksempelvis bare annenhver benkerad blir brukt. Mm, og så skal det jo være en meter mellom hver deltaker. Ja. Det er altså hvis de ikke bor i dag til vanlig, ja, så barn får lov til å sitte la med foreldrene sine. Ja. Ja. Og dette det ivaretar vi på en god måte. Men vi forstår jo for familiene at det er veldig krevende å skal gjennomføre en gravferd med bare inntil 20 personer. Men det hefter så mye usikkerhet i samfunnet nå. Det er fortsatt så mye vi ikke vet med dette covid-19-viruset. Vi har sett de inngripende tiltak som enkelte land rundt oss har tatt, så jeg tror at et førevar-prinsipp, slik som helsetjenesten i Ålesund nå har lagt seg på, det er svært fornuftig. Og så finnes det jo alternativ da når det gjelder begravelser. Fordi i Ålesund så er det slik at vi har et krematorium. Og i dag, hvis vi også ser i annonsen nå i Sunnmørsposten, både i går og i dag i dødsannonser, så ser vi at begrepet urneseremoni er brukt. Og det er et godt alternativ. Da kan familien sammen med begravelsesbyrået bli enige om at ok, vi gjennomfører ikke begravelsen nå, for vi har et ønske om at det er flere som skal delta i avskjeden. Da kan vi kremere avdøde, vi oppbevarer urna, og så innen 6 måneder etter dødsfallet så kan det gjennomføres en full begravelse i en kirke på lik linje med sånn som vi alltid har vært vant til. Hvis da selvfølgelig at disse restriksjonene er vekk om et halvt år fra nå. Men det vil vi virkelig håpe. Anbefaler dere noe kremasjon framfor vanlig begravelse? Ja, vi gjør i grunnen det, men det er familiene som bestemmer dette. Det er det familiene kjenner på, og det er klart at sorgprosessen, hvis man må gå og vente lenge, fordi at man går og venter på en urne som da skal settes ned senere, det kan nok sikkert oppleves krevende for mange. Men vi tror som sagt at dette er et godt alternativ. Og det er også det kirkerådet faktisk har skrevet litt om, som byrået har informert om. Nå sier jo gravferdsloven, Svein Rune, at det skal være gjennomført en begravelse innen 10 dager, men nå vet vi at her er jo så mange som sitter i karantene rundt omkring. Hva påvirkning har det på denne loven her? Ja, og det punktet du tar opp nå, det gjelder for kistebegravelser. For de urnebegravelser, da er det 6 måneders frist. Men kistebegravelser, der sier gravferdsloven at begravelsen skal være gjennomført senest 10 virkedager etter dødsfallet. Så er det som du sier, mye folk som sitter i karantene nå, og vi har fått våre første søknader om dispensasjon fra denne 10-dagers regelen. Det er da kirkevergen som har hjemmel for å gi slike dispensasjoner. Og kirkevergen i Ålesund kommer til å legge seg på en praksis at hvis det er tungtveiende
begrunnelser for å få utsettelse, så kommer vi til å gi ytterligere, eller gi 5 dager dispensasjon fra denne lovbestemmelsen. Det betyr altså at det kan gå inntil 3 uker etter dødsfallet hvis det er tungtveiende grunner for det. Men lenger kan vi ikke strekke oss. Dette har med sikkerhet å gjøre, det har med våre ansatte å gjøre, slik at dette er nok et maksimum. Og hvis det blir for vanskelig for folk, så er det dette med kremasjon og urne som er alternativ. Mm. Nå er jo det her, som du sier, en sorgprosess, det her med begravelser. Vi er jo vant til at folk viser følelser og omtanke i begravelsene. Hvor rart blir det her nå å måtte holde avstand? Det er klart at dette er rart. Det er krevende for alle ansatte. Jeg vil tro kanskje at det er veldig krevende også, eller ikke kanskje, det er helt sikkert krevende for prestene våre som ikke kan ha den nær kontakten med de sørgende som de er vant til. Også for familiene. I forbindelse med sorg så er jo dette å gi en klem og holde rundt, ta i handa, noe som er en helt naturlig del, og noe som vi gjør mye mer da i forbindelse med sorg enn ellers. Så det er klart dette oppleves som veldig, veldig vanskelig, at vi nå har disse reglene som setter disse avstandene mellom folk. Men sånn er det nå, og vi er nødt til å forholde oss til dette, slik at samfunnet vårt kommer over denne krisen så snart som mulig. Er her noen begrensninger? Etter hvert er jo forskjellige byrå i gravferdsbransjen. Er de rammet på noen vis forløpig? Det vet jeg ikke, men jeg vil jo ikke tro det, fordi at alltid når det oppstår et dødsfall, så er det første kontaktpunktet etter dødsfallet, det er byrået. Sånn at for byrået så tror jeg ikke at dette har noen innvirkning på deres drift. Men selvfølgelig, da er det omsetning jeg snakker om. Når det gjelder forholdet til byrået og til de sørgende, så blir det jo noe annet, for her må jo de overholde myndighetene sine krav, både med avstand og måten å gjennomføre møte på, alle disse tingene her, og det har jo stor betydning for byrået sitt møte med de sørgende. Nå har jo Ålesund kommune blitt en veldig stor kommune fra 1. januar. Veldig mange kirker i den nye kommunen. Risikerer vi at enkelte kirker faktisk må stenge dørene sine noen perioder? Det er et punkt vi har oppe til vurdering, men foreløpig så er det sånn at i samband med dødsfall så får familien bruke soknekirka si, altså der de bor. Som du sier, Ålesund kommune er en stor kommune, vi har faktisk 16 kirker i kommunen vår, men foreløpig så har vi ikke lagt begrensninger i forhold til begravelser, og gjør vi det så skal det bli informert om dette på en god måte. Begravelse er jo en rolle og funksjon kirka har. Hva med dåpa nå i disse tida her? Gjennomføres det dåp som når det vanlig nå, senere under? Nei, det gjør ikke det. Vi får inn avlysninger. Fikk senest melding fra mine folk på kontoret i dag, at når de åpner sentralbord og åpner mailsystemet, det som ligger der, det er avbestillinger. Det er avbestillinger på dåp, og det er avbestillinger på vigsler. Så det ser ut til at stort sett det meste når det gjelder blir dåp og vigsler, blir utsatt til etter at denne situasjonen er ferdig, og vi kommer tilbake til normal samfunnsfunksjon igjen. Vil det bli gjennomført dåpa, tror du, nå i perioden? Ja, hvis folk vil, så gjør vi det, og vi klarer å håndtere dette på en god måte med å ta inn ett og ett dåpsfølge og gjøre dette i god dialog med dåpsfamiliene, også eventuelt vigselsfamiliene. Og jeg vil jo også tro det at dette begrepet med nøddåp, som er eksempelvis brukt med i forbindelse med sykehus og sånne ting, er noe som blir gjennomført på samme måte som tidligere hvis familiene har ønske om det. Bryllupet er vel svært vanskelig å gjennomføre, eller det går jo an selvfølgelig å gjennomføre det, men ikke store, vanlige, tradisjonelle bryllup. Her er det for mange som måtte satse ned med kalenderen og begynne å planlegge på nytt. Hva svar kan du gi til deg hvis de skal prøve å boke en ny dato for et bryllup nå? Kan ikke gi nok svar. Det er det som er problemet. Vi vet rett og slett ikke. Men det jeg jo vil si, det er jo det at det er mine tanker om det da.
är ju det att det är nog lite trolig att vi är tillbaka igen i normal gäng igen på denna sida av sommarferien. Det, så anbefaler jag folk att tänka på höstbryllup. Jag vill egentligen vara lite försiktig, för det blir liksom bara spådom det, för vi vet inte. Vi ser ju utvecklingen, det är ju inte bara det förändrar sig från dag till dag, men enkelte ting förändrar sig från timme till timme. Vi lever i ett samfund nu som är på en måte något vi aldrig har upplevt tidigare, och det gör det väldigt krävande för alla. Her er jo ikke bare dem som skal gifte seg som driver med avbestillinger for tida nå. Her er jo ganske mange hundre konfirmanter som har store forventninger til våren og konfirmasjoner. Det er boka møte eller boka selskapslokale, catering og alt det der. Det blir jo selvfølgelig avbestilt. Hvordan blir konfirmasjonsundervisninger og konfirmasjon gjennomført? Allt är avlyst som du ser, och det är avlyst i hela Norge, för där gick kyrkeråd och biskoparna och preses kom ut med det igår. Att alla konfirmationer som skulle varit genomfört på denna sida av sommaren, det är utsatt. All aktivitet i kyrkan när det gäller konfirmationsundervisning, trosupplärning, tiltak, all dessa tingar här, det är helt avlyst i Ålesund för vårt vedkommande förelöpig till påske. Och så må vi se utvecklingen efterhvert. Så det är ju krävande för familjerna, och det är krävande för de som skulle leverera tjänster till konfirmantfamiljerna att nu allt blir avlyst, men så är det dessvärre blivit. Det kan bli en väldigt hektisk period för kyrkan när det här är över och alla ska genomföra dop och konfirmationer och bröllop. Det blir ett voldsomt tryck då. Det kan det bli, och vi ser allerede i dag för det uppstår att vi har ju enkelte kyrkor som är väldigt populära med både med tanke på dop och vigsla, exempelvis Borgund kyrka och vigsla. Och vi må ju också på vanliga gudstjänster har ju vi vanligtvis ett tak för antal dop, för det är ju inte så att en gudstjänst bör vara en 2-3 timmar, så att vi har ju tak på dop idag, och det är klart att när mycket blir det avlyst och skudd på, så blir det nog ett mer tryck på genomföringen när det blir öppna för det igen. Men så vi startar med Söderud, så ska ju ofta kyrkan vara ett samlingspunkt i slike krisetider så det här. Är det lukka och låst, avlyst allt av gudstjänster och samlingsmöten? Ja, det är dessvärre det. Men så har ju vi en del folk som har spisskompetens på detta med själesorg, med att trösta, med att möta familjer både i glädje och sorg. Vi har våra kateketer, vi har våra diakoner, det är prästarna. Och det är ju viktigt nu att dessa som har slike uppgifter är på tillbudssida och brukar de kanalerna de har för att komma i kontakt med folk. För exempel att menigheten brukar Facebook, att man är aktiv på telefon och slike ting. Så det är kun där dere är tillgängliga? Nej, det vill nog variera lite grann. Jag vet det att Ålesund kyrka för exempel har ju varje onsdag haft en sån stille timme, öppen från 8 till 9, där folk kan komma in för att be, för att ha en stille stund där det är präst tillgänglig. Efter det jag har hört så är väl inte det stoppa upp ända, men jag vill uppfordra publikum till att gå in på kyrka.olesund.no. Där finner de hemsidan vår, och där kan de trycka sig vidare till alla menigheterna i Ålesund. Och där vill jag tro att menigheterna vill lägga ut information om det de har. Tusen tack för att du kom, Söderlund. Tack.